Vaselina, Bilopphøggers og Fritjof med ny låt. Nå har de laget musikkvideo i Ringsaker. Hvordan slår vi oss Kara da? Og så Fritjof. Og så har de sangen Alle venter på sommer, ingen venter på meg. En gammel fin låt av Elisabeth Grannemann. En viktig del av videoen er den gode gamle Raufoss-mopeden. Raufoss-moped er jo selvfølgelig det beste vi vet. Det er vel også det eneste vi vet om, men det er i hvert fall den beste mopeden vi vet om. Og videoen er en forberedelse til årets sommershow på Hamar, som starter 12. juni. Vi har jo da sett at vi er i form i hvert fall når vi lagde denne videoen her. Ja. Fy fader, det var moro altså. Ja. Jo da, jeg er fin i magen og veldig godt inspirert. Skal bli godt med en røyk etterpå nå. Ja. Men du har ikke fått Raufoss-moped? Nei, jeg kjører Tempo, vet du. Tempo Corvette 92-modell. Den har aldri sviktet meg. Du vurderer ikke å bytte? Må jeg svare på det?